Det en som kvartfinale klar, og en som ikke kom I penger. Kenneth, hvordan føles dette? Det jo alltid kjipt å bukke under rett før målstreken, liksom. Men I dag tappte jeg for en bedre spiller. Det var raust å... Ja, det reality, det. Hva sier du, Christian? Politisk. Du en bedre spiller, rett og slett. Politisk korrekt svar, ikke det her? Så var det kanskje Korta som avgjorde her litt på slutten, så jeg synes det var en jevn og bra match da. Så, men I en heads-up match man avhengig av å få Korta, og ja, det avgjørende ofte. Og det var det I dag også da. Ja, absolutt. Absolutt, vi hadde en viktig spot 5 minutter siden. Ja. Mine aces mot dine niere. Den ble utslagsgivende. Det ble utslagsgivende. La meg gjette, det gikk niernes vei, eller? Jeg gjorde det, vet du. Da blir det tungt da, når aces ikke står. Det blir det, og jeg følte jeg spilte den bra. Ble raised, kjøre 3-bet, syn, flop, 6-7-8, 2 spar, sjekke, går 8,5. Jeg kjører 40. Og får syn med 9-ene. Open-ended, overpar. Det ble strit da. Bing, 10-er på river, men det spa 10. Jeg har spa S, så jeg ikke stein død. Har flørsedraget. Ja. Men det blanke, ikke en stil. Hva det? Men heads up jo ikke egentlig ditt spill, Kenneth. Du jo regjerende Norgesmester I noe helt annet. Ja, jeg har vært så heldig å ha hatt navnet mitt på den pokalen nå I 2 år, I Raffle. Regjerende Norgesmester I Raffle, ja. Hvordan føles det? Du har slått ut Norgesmesteren I Raffle. Ja, det er stort. Så stort for en umeritert kar om vi møter en mester. Så det er gøy det. Så I år tenkte jeg skulle ta Raffle-titteren da. Det liksom min største ambisjon I år, så jeg tenker å ta den ned fra tronen der også. Hansken kastet, ja, Kenneth. Åh, det hadde vært nydelig. Jeg hadde gledet meg til å prøve å få en rematch. Ja, men noen øl og litt raffle gøy. Absolutt. Litt øl og litt raffle, så blir det rematch oppe I etasjen over I løpet av uka. Stemmer det, det vel onsdagen? Ja, onsdag tror jeg. Vi tar sikte på onsdagen. Dere har delt bord med to flerfoldige norgesmester I poker. Ja. Og du skal møte en av dem I neste runde. Hva tenker du om det? Det blir spennende. Så hver match lever sitt eget liv, så jeg tror det blir like spennende som alle andre matcher. Så behandler ikke de noe annerledes enn motstanderen min her nå. Så, men jeg tror det blir gøy. Så begge to gode spillere, så det blir sikkert en veldig bra match uansett. Og så må jeg spørre dere, for jeg lurer litt på, når man sitter sånn som vi gjør her nå, så to heads-up-matcher på samme bord, man vet at man skal møte vinneren I den andre duellen, det sånn at man har et halvt øye på den andre duellen, eller det bare fokus på det du selv spiller? Ikke et halvt øye engang. Jeg tok meg selv I å sitte og kikke på hva kortet og sånt kom I flott. Så tenkte jeg, nå må du følge med på ditt eget. Nei, jeg affiserte ikke en tanke. Nei, jeg ser ikke noe på spillet. Eneste jeg registrerte var at Torstein Iversen gikk litt oppgitt her I perioder, og chipstacken hans var ganske liten. Så det hang vel sammen. Så det eneste, ja. Og det noe mange norske pokerspillere har lært? Torstein Iversen ser alltid oppgitt ut, og det da han som farligst. Og hvis han I tillegg har fortsatt hånger, da lukter det vel Torstein Iversen I kvartfinalen om noen timer, da. Han snur nok den matchen der, det jeg ganske sikker på. Det blir en bra match, da. Det blir gøy. Vi gleder oss I hvert fall både til kvartfinaler og ikke minst revansjeoppgjøret I Raffle.